Hei sann. Da har du sikkert fått mata inn flusstråden i sveiseapparatet ditt og har lyst til å begynne å sveise. Men så var det for alle de forskjellige innstillingene av apparatet. Og det tenkte jeg skulle vise deg litt om nå. Jeg kan ikke gi deg en fasit på hva dine innstillinger skal være. Men jeg kan gi deg et utgangspunkt som du kan starte ifra. Så håper det vil hjelpe deg litt med å komme i gang med sveising med flusstråd. Så her er fronten på Biltema-apparatet. Vi kan begynne fra høyre og gå til venstre. Da slipper jeg å starte apparatet med en gang. Den første bryteren her, det er funksjonen på knappen på pistolen din. 2T og 4T. 2T så er det å begynner å sveise når du klemmer inn knappen. Slutter å sveise når du slipper knappen. 4T så aktiverer du, begynner å sveise med å klemme inn og slippe ut knappen. Og stopper å sveise med å klemme inn og slippe ut knappen. Den bruker jeg for det meste på 2T. Midtinnstillinga på bryter 1 er for punktsveising. Den tar vi ikke nå. Og så velger vi på bryter nummer 2 her. Så har du fra TIG og MMA og MIG-MAG. Da setter vi den på MIG-MAG nederst. Det her er en spot timer, altså en for punktsveising. Den har jeg bare på null nå. Går ikke noe mer inn i detalj om den akkurat nå. Og så har du for å justere hvor mange volt du skal sveise på. Og så har du justeringa for mating av tråd. Så utgangspunkt du kan starte med er å starte på 15 volt. Matinga på ca. 2. Og så må du føle deg fram deretter. Hvis du føler tråden butter i sveisen din når du sveiser, så har du for høy matehastighet. Hvis sveisen din kutter mens du sveiser, at den slutter å brenne, så er det tegn på at du har for lav matehastighet. Så da skrur du opp matehastigheten litt. Når det gjelder spenninga du sveiser på, så hvis du føler du brenner bort for mye av stålet på det du sveiser på, så skrur du ned spenninga di. Du må samtidig huske på å skru ned matinga også. For lavere spenning, lavere matehastighet. Føler du at du ikke sammenføyer nok, så skrur du opp spenninga di. Og så skrur du opp matehastighet. Så en 15 volt og 2 i matehastighet er en grei start, og så får du tweake deg fram derifra selv etter hva du sveiser og skal sveise på. Jeg er jo ingen verdensmester å sveise akkurat. Men som du ser så spruter det en del, og du får slagg
når du sveiser med flussfylt tråd, så må du fjerne slaget. Sånn som her så har jeg sveist en sko til en ATV-snøfreser. I stedet for å pusse rein hele skoen, så pusser jeg kun rent der jeg skal sveise. Og litt rundt. For å slippe å pusse over to ganger, så pusser jeg ikke over her som jeg skal pusse igjen etterpå for å lakkere. Men det er ingen problem å sveise med flusstråd og få en god sveis. Så jeg håper dette vil hjelpe deg med å komme i gang med sveising med flusstråd. Bare et raskt lite sikkerhetstips når du sveiser, er å fjerne alt brennbart du har rundt sveisområdet ditt. På benken og på gulvet. For det spruter jo en del når du sveiser, og særlig med flusstråd. Ha alltid et brannslukningsapparat i håndrekninga di, i nærheten, så du bare kan strekke ut og ta tak i dersom det skulle begynne å brenne. Du må ikke bli forundret hvis du får en sveisepæle ned ved nakken eller nede i skoen når du står og sveiser. Det har skjedd meg før, og det er ikke noe behagelig, men det kan skje. Ellers så ønsker jeg lykke til med sveisingen. Jeg håper du liker videoen og abonnerer på kanalen min. Vi ses!